Men teologien i islam er jo veldig, veldig klar. Koranen er Guds ord, den skal du tro på, og man lærer til de 3 første generasjonene, skal du respektere. Du har ikke lov å stille deg over Koranen selv og fortolke selv. Det ligger helt klart. Men for det første så må vi jo få religiøse stemmer på banen som snakker teologi, for det er veldig viktig. Teologi er kjernen for enhver troende og praktiserende muslim, og man kan ikke komme utenom det. Derfor så er det utrolig viktig at man ikke kjøper en teori om at ting er uforanderlig. Sharia er Guds lover, men det er ikke Koranen. Det er mennesker som har satt seg ned og diskutert og funnet ut hvordan man skal forstå dette og tolke dette. Det er deler av sharia som er totalt uforanderlige, og det er andre deler av sharia som er tolkningsbare. Jo, men det står jo i Koranen at det ikke er lov. Har du lyst til å stille deg over Koranen og si at den kan fortolkes på en annen måte? Den logikken forstår ikke. Nei, men da må vi være enige med at vi snakker om det samme. Jeg tror ikke at Koranen snakker om homofil legning. Jeg tror at den snakker om seksual umoral. Og det er praktisering, og det er mange andre ting som lotsfolk drev med. De drev med overgrep, voldtekt, dyresex, grusomheter. Mener du for eksempel det Nora gjør er seksuell overgrep? Nei, eller altså seksual umoral? Å leve ut sin seksuelle legning? Jeg har jo skrevet i min debattinnlegg at jeg oppfordrer folk til å inngå monogame og trofaste partnerskap, for jeg tenker at det er det. Du mener da innad samme kjønn? Jeg deler ikke din mening om at avholdenhet er det islam oppfordrer til. Men mener du Nora kan kalle seg muslim og homofil samtidig? Kan hun gifte seg med en kvinne, og det vil være tillatt? Et lite blikk i islam. Nora må selvfølgelig få lov til å være det hun er. Hun er muslim, og hun er... Men slik du forstår islam, er det greit at hun er både muslim og lesbisk? Det er jo fakta. Man kan ikke si at det ikke er greit. Er det greit å praktisere det spørsmålet? Leve ut? Nora lever selvfølgelig ut. Hva hun lever ut og ikke lever ut, det må være hennes personlige valg. Men er det tillatt i islam? Det er... For du vil jo støtte det islam sier, hvis du er muslim selvfølgelig. Enhver muslim vil jo støtte det islam lærer. Ja, men du skjønner det at det er rom for å tolke ting annerledes. Og vi må begynne å snakke om homofil legning, og ikke bare homofil praksis. For det er grunnleggende forskjeller i det. Fordi hvis man ser på homofil praksis som en... Altså jeg blir alltid kontaktet av folk som mener å påstå at det er en sykdom, det kan helbredes, det er ting man må bare avstå fra. Da er man i beste fall kunnskapsløs, i verste fall ond. Hvis man mener at et menneske må leve uten partnerskap, familie og kjærlighet hele livet. Det er det som er den sunnimuslimske læreren som alle lærde i all historie har ment. Så du mener alle muslimer er villet bortsett fra deg selv og 2-3 andre? Nei, jeg synes ikke du skal dra det ut på den måten der, for det er veldig usaklig det du sitter og gjør. Du prøver å angrepe meg. Det er jo